Hjertelig velkommen til Demokrati- og medierdagen 2019. Det er altså NRK Beta, NRK Valg og selveste kringkastingssjefen som står bak det her arrangementet. Målet er å samles da og dele kunnskap, innsikt og forhåpentligvis også litt inspirasjon, sånn at vi på best mulig måte kan løse oppdraget våres. Engasjere folk i lokaldemokratiet og forhåpentligvis også da i valget til høsten. Vi har et ganske tett og innholdsrikt program i dag, så jeg skal bare kort gi noen helt praktiske opplysninger. Toaletter for eksempel, det er ganske essensielt. Det finnes nærmest ut ei dør bak her. Også noen oppe innenfor der de fleste nok har kommet inn. Rømningsveier er også bak der, en stor dør som åpnes, og eller også tilbake opp trappa. Røyking har vi jo sluttet med, så det trenger jeg ikke si noen ting om. Det er lunsj, cirka kvart på ett. Programmet i sin helhet varer til cirka 15.04. I utgangspunktet så går innlegg nok så butt i butt, men hvis og der det blir rom for det, så åpner vi jo gjerne for innspill og spørsmål ifra salen. Og da gir jeg ordet til nyhetsdirektør Helge Solberg, som skal ønske skikkelig velkommen på vegne av NRK. Velkommen, and a warm welcome to you, especially Jim. Looking forward to listen to you afterwards. Så, hvordan kan vi som journalister og redaktører bidra til at folk er godt oppdatert og bedre forstår verden? Skal vi tro Hans Rosling, så er vi ganske ubrukelige. Vi lever i en helt ekstraordinær tid. Mange opplever at endringene skjer raskt i dag, og tyder på at de vil skje enda raskere i tiden som kommer. Vi lever i en brytningstid. Norge, verden og verden glir mer inn i hverandre. Det er ikke lenger like tydelig skille mellom innenriks og utenriks. Vi opplever store, dyptgripende endringer innenfor områder som migrasjon, teknologi. Store selskaper dominerer, noen få store selskaper dominerer verden. Økonomi, globalisme mot proteksjonisme, politikk, maktsenteret flytter seg, og ja, selvfølgelig klima. Det er vanskelig å se for seg at noen av disse områdene ikke står overfor store, store endringer i årene som kommer. Den disruptive effekten som ny teknologi har på våre liv, den er helt fundamental. Samtidig lever vi i en verden hvor autoritære ledere konsoliderer makten. Presse- og ytringsfriheten, den er under press. Det er også rettsvesenet. Det manipuleres i land som Tyrkia, Ungarn, Polen, Russland. I USA så omtaler Donald Trump immigranter uten papirene i orden som dyr, ikke som mennesker. Ifølge Washington Post så har Trump kommet med 7.645 villedende eller falske påstander gjennom 710 dager. Madeleine Albright, hun beskriver i sin siste bok, kom ut i fjor, hva hun mener står på spill. Hun er selv en flyktning fra Tsjekkoslovakia, først fra nazismen, så fra kommunismen. Hun er opptatt av den politiske utviklingen også utenfor USA og Europa. Internett har endret spillereglene. Samfunnsdebatten er demokratisert. Informasjonen er mer tilgjengelig, og det er flere stemmer i ordskiftet. Det er opplagt et gode. Samtidig så har vi fått plattformer for propaganda og falske nyheter. Det er billig å lyve, det er lett, og det har få konsekvenser. En av de som rammes av det er denne kvinnen. Hun er 30 år, Myanmars første og eneste
ansvarlige redaktør. Hun driver en regionavis som hun var med etablerte og grunnla for 4 år siden. Jeg og Hildegunn, som her et eller annet sted, vi mentorer for henne. Vi har vært mentorer for medieledere i Myanmar og Kambodja i 5 år. Skal reise nå igjen i slutten av måneden. Men i disse landene så Facebook så godt som synonymt med internett. Og ikke bare det vanskelig å trenge gjennom og sette dagsorden med viktig journalistikk. Men så som denne avisen har opplagt flere ganger at aktører med helt andre etiske standarder enn oss, de har rappet hele designet til avisa, og så har de fylt det med falske nyheter, eller oppdiktede historier. Vi opplever en sviktende tillit til media. Dette en internasjonal trend. For mange stoler ikke på oss. Det ingen trøst at de stoler enda mindre på sosiale medier. Så hva kan vi gjøre for å sørge for at den uavhengige redaktørstyrte journalistikken blir enda viktigere og like viktig for de generasjonene som kommer etter oss? Det handler om tillit. Tillit og troverdighet. Av alt vi skal ta vare på, så dette vår viktigste kapital. Dette selve fundamentet i vårt forhold til våre lesere og lyttere og seere. Nå nyter heldigvis norske nyhetsmedier relativt høy tillit, og NRK i en særklasse. Men det ingen selvfølge at dette vil vedvare. Tillit noe vi må gjøre oss fortjent til hver eneste dag. Vi må levere kvalitetsjournalistikk kontinuerlig. Vårt svar på synkende tillit må være at vi blir enda mer etterrettelige og faktaorienterte i alt vi gjør. Folk skal ha tillit til at vi leverer ekte historier som betyr noe, at vi finner de ufortalte historiene, at vi ansvarliggjør våre ledere, at vi viser hvorfor verden trenger erfarne journalister som reiser til steder, snakker med folk, bruker gamle og nye metoder for å rapportere hva sant og hva ikke sant. Slik sikrer vi en fri og uavhengig nyhetsformidling, og da fungerer også demokratiet best. Det finnes ingen velfungerende demokratier som ikke har en fri presse. Vi skal engasjere alle i Norge. Vi skal utvikle demokratiet. Det en del av NRKs langtidsstrategi. Det klarer NRK ganske bra i dag, men dette forplikter. Vi trenger medier som har kraft nok i seg til å nå ut til folk med vesentlig informasjon. Til syvende og sist så handler det om å levere journalistikk som betyr noe. Jeg kjenner på den idealismen som jeg kjente på da jeg gikk inn i dette yrket for noen 10 år siden. Jeg tror på journalistikken. Vi har en rolle å spille, og kanskje den viktigere enn noen gang. At folk er opptatt av disse problemstillingene, det jeg helt sikker på. Til inspirasjon så har jeg lyst på å vise en film som handler om en verden med og uten kildekritikk. Den laget av Faktisk, som eies av de 6 største medieselskapene i Norge, inkludert NRK. Og denne har nådd altså over 1 million og vært stort engasjement rundt denne filmen. Og her trenger jeg lyd. Ja. Hæ? Huh.
Så da skal jeg bare si lykke til videre med denne dagen og dette viktige arbeidet. Takk for meg.